Mitt innlegg har to deler. Første del ønsker jeg å vise dette bildet. Jeg vet ikke hvor mange av dere kjenner igjen dette bildet. Det var i Møre og Romsdal. Det var 23. mars 17. Jeg kom til Molde i oktober 16, og bare noen måneder senere, som dere har helt sikkert hørt, det var et cruiseskip som hette Viking Sky. Det var et eller annet som skjedde med skipet, bare for å gjøre det mye kortere. Så var det et par av motorene som ikke virket, og da ble det krise. Så da jeg var, fordi da kom dette skipet til Molde, og jeg var i Molde. Og det er veldig rart. Hver gang jeg flytter mer eller mindre, hver gang jeg flytter til en ny menighet, så pleier alltid noe å skje rundt meg. Jeg vet ikke om det er et godt tegn eller hva det er for noe. Bare noen måneder senere, så var det dette skipet i Molde. Og da jeg flyttet til fra Molde til Ålesund, så var det bare to uker senere var det nedstenging på grunn av korona. Så da var jeg der. Og da flyttet jeg fra Ålesund til Kongsberg som er nå. Og bare etter noen måneder så var denne skytingen som dere husker i Kongsberg. Så det var alltid et eller annet med kanskje det er meg, eller? Men da, ja, dere husker bildet. Da det skjedde dette her, så har jeg brukt mye tid på å tenke på dette. Vi tenker på det digitale, mange utfordringer ute i samfunnet, i verden og sånn. Så tenker vi på, oi, våre barn, de unge og våre barn. Det er så mye som de møter i hverdagen. Men så gikk det opp for meg at da dette skipet var på vei til et mål, som kirken ligner på kirken, så er det sånn at det var jo storm. Det var vind, og det var alt mulig rart. Men når alt fungerer i båten, så kunne båten bare seile videre. Det var ikke vinden som var årsaken. Det var ikke storm eller udyr og alt dette her. Nei, båten tåler alt. Ja. Og da tenkte jeg på at det er jo det interne som vi bør være obs på. Og når det interne, det er et eller annet som ikke virker, da begynner det. Og da har jeg lyst til å fortsette det som Marte sa. Er jo, når vi skal frykte ikke, så er det først og fremst ikke det som er der ute. Men kanskje det er mye, mye enklere enn det for oss. Ja. I kirken, i vår tro, i våre menigheter, og så videre. Så jeg tenkte, dette er ikke for å skremme oss, men det er faktisk helt nydelig. Det kan være veldig fint. Kanskje dere kan bare snakke, kanskje bruke et minutt, bare på å summe litt. Ok, hva er utfordringer i kirken, våre menigheter, som vi kan fokusere mer på? For ute i den store verden, ting vil alltid være det. Vind og storm, det pøsregnet i går, det var så fint vær i dag, og nå er det helt grått. Ja, så det der ute er helt ok. Det vil skje, og det kommer til å skje igjen. Ingenting er nytt under himmelen, som Bibelen også sier. Så kanskje dere bare summe litt, hva er våre utfordringer litt mer konkret i kirken, i våre menigheter? Vær så god. Kan jeg, det er et stort tema, men kanskje folk har bare lyst å si det høyt. Her og der noen enkle utfordringer som vi har, som du møter i hverdagen, eller generelt i kirken. Er det noen som har noen konkrete ting? Ja? Du har snakket høyt. I vår menighet, for eksempel, de fleste er at de har overstemt nasjonalitet. Vi har fått til et språk. Vi har samlet med oss. Og jeg tror de andre menighet er det samme ordet også. Og kunnskap, det er det kunnskap her, det er det vi
forskjellige sider. Vi opplever foreldre som analfabeter. For meg, mor eller far som kan ikke lese og skrive sitt motmål en gang, møter stor utfordring i norske samfunn. Og vi må ta imot de som er flyktninger i landet, vi kommer til Norge. De som kommer fra tradisjonelle katolske land, vi tror at vi kom til et rykt land i Norge. Men det er ikke sant. Så jeg tror at vi har mange oppgaver å jobbe med disse gruppene. Hver gang jeg ser at barn og ungdom som har kommet til katekeser, med far eller mor eller foreldre, jeg synes at disse barn og ungdom, de er som født med budsjett i munnen. De er heldig. Men dessverre ikke alle foreldre er som å føle oss i barnetroen. Så jeg tror at troen må komme fra generasjon til generasjon. Og det er hovedets ansvar av foreldre som må overføre troen til barnet. De barn, sine barn. De katekeser eller mennesker bare hjelper dem. Takk skal du ha. Er det andre? Bare et stikkord. Ja, bare et stikkord er så fint. Så her er tro, kunnskap, språk er noen av utfordringer. Maria? Samhold. Samhold er også veldig viktig. Andre? Relevans. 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 Vil du utdype et par ord for å gjøre det enklere? Ja, gjerne. Som voksne mennesker så lever vi jo i en voksen verden, så det blir vanskelig å gjøre alt relevant for barn, og gjøre det på en måte som rekker for dem. Læringsstiler, og oss voksne vi kan lese en bok og være veldig interessert i den over en god stund, men for barn så er det jo litt som det ble sagt i dag, å aktivere dem gjennom bilder og videoer og aktiviteter og som de voksne gjør så veldig mye. Så det er relevans på den måten. Ja, takk til deg. Siste person. Det er sikkert mange ting, mange flere ting. Ja? Jeg opplever at det er vanskelig å dekke alle temaer vi ville dekke eller vi burde. Når man har bare en gang i måned katekese. Fordi det er vanskelig å holde barna og foreldrene også engasjert og det er lett for dem å glemme det som vi har snakket om. Og jeg ser at vi som vokste opp i et land, i et katolsk land, eller gikk på en katolsk skole, vi hadde katekese fast en gang i uke, så det var mye lettere å lære om. Så jeg synes det blir vanskelig, det er fordelende å være en gang i uke på katekese. Til deg. Det er mange, mange flere. Jeg ønsker å bruke biskop Eriks sine visjoner mot 2030. Fordi da er det som alle vet, 2030 er jubileet for Norge, for oss spesielt. Og da sier han noe som er viktig. Han ønsker å fokusere på bønn og liturgi. Det høres, oi, vi ber jo, liturgi feirer vi i kirken, men der som man ønsker å fokusere på dette, så betyr det er noe mer vi kan gjøre, og dette er internt i kirken, ikke sant? Den andre ting er en levende kallskultur, at vi alle er kalt til noe, sier han. Så enkelt at vi... Hvis alle kunne kjenne, oi, som jeg prøvde, og jeg var med på ministrant NM og sånn, så disse ordet ministrant betyr tjene. Hvis vi alle kjenner at jeg er døpt til å være krist og er kristen, så min oppgave er å ha et kall til å tjene. Og hva er det kan gjøre? Kateketet som dere er, pynte blomster, vaske kirken, synge i koret, bake en kake om det bare en gang i året, så ville det vært det å kjenne på kall
kallet sitt. Det kan han sikkert snakke mer om. Jeg bare bruker ordet. Og så er det katekese. Så da er det akkurat det som du også nevnte, at hyppigheten er også veldig viktig. Så katekese ikke bare for barn, men for oss andre, som også ble nevnt, at vi er medvandrere i denne prosessen også. Og det siste er jo karitativt arbeid. Er også viktig. At vi på en måte ikke bare er i kirken, gjør ting i våre grupper, vietnamesere, eller polakker, eller nordmenn, og så videre. Men det er også å tenke utover, innad i kirken. Ja, ikke sant? Innad i kirken kan vi fortsatt tenke utover. Og det er fortsatt inne i kirken. Ja. Og det er også viktig. Så bare få låne noen av hans ideer. Og da tenkte jeg det kan være veldig fint å fokusere på det essensen som Maria også sa, kjernebudskapet i vår tro. Fordi det er det som er i kirken, som vi bør fokusere først på. Vind og storm der ute, det vil alltid være der. Og da er spørsmålet, hva er kjernen i vår tro? Hva er kjernen i vår religion? For de store religionene, som det har gjort masse undersøkelser, så er det lovprisning. Å tilbe og lovprise Gud er kjernen. Å lovprise og tilbe Gud fører da til offring. Det er faktisk de to tingene er kjernen i vår tro. Jeg kan ikke si på vegne for alle de andre religionene, men siden Jesus er jøde, så vi har jo det for jødene og for kristendommen, så det med lovprisning og offring er veldig viktig. Så det er det som er viktig for oss, når vi formidler til våre barn og unge også, så er det, ja, mange, mange andre ting. Vi har bare en gang i måneden, eller kanskje to ganger i måneden, men hva er det som er viktig? Så er det å lovprise Gud. Og når vi gjør dette her, så er faktisk, så dere ser også hva messen er. Messen er hovedsakelig delt opp i to deler som vi har nettopp gjort i dag. Første del er mer eller mindre på lovprisning. Vi kommer inn i kirken, vi gjør korsestegn, det er lovpriset Gud allerede. Rett etterpå så begynner vi synger sanger. Vi synger gloria fordi det er en fest i dag. Vi sier, jeg lovpriser deg, jeg forherliger deg, jeg takker deg. Alt dette her er jo hva gloria, hva lovprisningen er i våre liv. Og da kommer rett etter det, så er det å høre Guds ord. Om det er en tekst fra det gamle testamentet som vi får så ingenting av, eller vi ikke liker også, så hva er det vi sier til slutt? Gud være lovet! Det er jo ikke så lett, sant? Men vi sier jo det. Og det er lovprisning. Det er lovprisning for oss. Og kommer så den andre delen. Den andre delen er offring. Offring handler da om at nå trenger vi å offre noe til Gud. Men vi har ingenting å offre, så derfor vi tar det fra Gud og gir tilbake til Gud. Et godt eksempel på det som jeg hadde opplevd. At det var en jente som ville kjøpe en gave til sin mor. Så gikk hun til faren og sier, «Pappa, kan jeg få 50 kroner av deg? For jeg skal kjøpe noe for å lage til mamma.» Så da er det hun sånn, hun hadde ingenting. Hun bare tok det fra faren og ga det til mora. Så offring i kirken hos oss er den andre delen. Vi tar offergave. Vi gir det til Gud, men offergaver har blitt forvandlet. Og for eksempel, for jødene, hvordan ble denne offringen gjort? Det var sånn at når jødene, eller israelittene, kom til tempelet i Jerusalem, så fikk de beskjed om å ta et lam. Dette lammet skal være helt så perfekt som mulig, ikke skadet, og så videre. Og dette lammet skulle være under et år gammel. Og lammet skulle de ta med hjem til å ha lammet i sin familie. Lammet skulle bo sammen med familien, spiste og gjorde alt dette. Og da er det sånn som man får en hund, en katt. Man blir veldig glad
i denne, dette dyret, hunden eller katten også. Og hva er det da? Cirka en uke senere så skal man ta dette lammet som man ble så veldig glad i. Og så skal man ta til Jerusalem, presten offrer det. Man offrer noe som er så sterkt, fordi man elsker det. Men dette lammet, hva er det vi har i dag? Vi har jo Guds lam. Så denne offring gjør vi fortsatt i dag. Ja. Så det som er så viktig, og det er bildet på hva er essensen i vår tro er for noe. Lovprisning og offring. Fordi lovprisning kan vi gjøre. Det er noen vi kan skrive et dikt, sånn som vi nettopp har sunget. Vi kan lage en sang. Vi kan skrive en fin tekst. Det er noe som er fra oss. Men offring, det er fra Gud til oss. Så da er det de to delene kommer sammen. Så messen hos oss er jo så viktig. Så sakramentene igjen hos oss er utrolig viktig. Og det er det vi ønsker å lære våre barn. At de elsker ikke bare kirken, men å leve ut gjennom sakramentene. Så det er for meg er en veldig viktig del i denne verden vi lever i. Det er ikke så, det er så mange ting der ute, men allerede hos oss så kan vi starte som det er. Og vi bruker alle disse forskjellige redskap og verktøy som finnes. Så det er for meg utrolig viktig. Så kommer den andre delen. Ja, del 2 har jeg 10 minutter. Ok. Da er det sånn som Martha har snakket om. Det er på en måte hvordan vi skal omfavne ungdommer i denne verden. Hvordan vi skal hjelpe dem ut. Fordi vi må ha det på plass først. Lovprisning og offring er på plass. Og ønsker å hjelpe dem å komme ut. Jeg låner igjen ordene til en annen forsker. Og han sier at det har vært lenge med at vitenskap og tro har vært en stor utfordring for de unge. Hvordan skal troen forklares med vitenskap? Og det har vært kjempelenge. Og denne mannen han sa at det er ikke lenger det som er nå så viktig. Det er ikke vitenskap og tro som de er opptatt av. Det er faktisk identitet og mening. Identitet og mening er det de unge har mange spørsmål om, som Martha også viste. Så det er de to tingene. Og da har jeg lyst til å illustrere med et eksempel som er relevant i denne flerkulturelt samfunn. Så her. Jeg må bare låne litt. Forestill dere, fordi som Martha sa, det er mange land i kirken i Norge. Forestill dere er denne røde fargen. Ja. Ikke få maling på hvite dukene. Denne røde malingen er den norske kulturen. Så kommer, la oss si, jeg er den gule, fordi jeg yellow power, som de sier hos oss også. Så jeg er den gule fargen som er her. Ok, nå skal jeg ikke søve. Og når vi lever i Norge, som blir veldig fort, fordi det er veldig unntak i de store menigheter, at vi har mange messe på forskjellige språk, som er en helt nylig ting. Men det som vi ser, når det er veldig norsk, så er det veldig den røde fargen. Nå er det veldig vietnamesisk, så er det den gule. Men når vi integrerer, som Martha også snakker om, så er det jo de to fargene sammen. Hva blir det da? Ok. Håper det. Hva blir rød? Nå blir det veldig mye norsk. Sånn cirka. Da blir det oransje, for å si det sant. Ja. Gul og rød, ikke blir det oransje? Jo, jeg spurte Camille i sted. Og det, jeg er nå skoleprest, og jeg har vært ungdomsprest.
Og jeg får det der med identitet og mening hos de unge. Veldig mye, mange spørsmål om det. Og det er en ting som de bekymrer seg veldig mye. At, å, jeg er jo fra Vietnam. Jeg, nå snakker jeg om meg selv. Jeg er fra Vietnam, men jeg bor i Norge. Mine foreldre ønsker jeg skal være vietnamesisk, men jeg bor jo i Norge. Hva skal jeg gjøre? Det blir sånn halv-halv på den måten. Og da pleier jeg også å si at dersom du er ren gul, så blir du en farge. Hvis jeg er vietnameser og ønsker å være helt norsk, så går jeg fra helt gul til å bli helt norsk, selv om det ikke går. Ja. Så blir jeg bare også en farge. Men dersom jeg integrerer meg med disse to kulturene, så får jeg den nye fargen som er oransje. Ja, den oransje fargen er resultatet med å finne den riktige balansen mellom å være gul og å være rød. Og veldig mange ungdommer opplever det, og de snakker veldig mye om det til meg. Fordi jeg kan ikke være helt gul, og hvis jeg blir helt rød, så er du fortsatt bare en farge. Men hvis du kan være midt mellom, så har du tre farger nå, og den tredje farge er noe den ene siden ikke forstår, og den andre siden kanskje heller ikke forstår. Mange av oss er fra et annet land. Når jeg drar tilbake til Vietnam, så sier jeg at du er fra utlandet. Ja. Når jeg er i Norge, så har jeg svart også at jeg snakker godt norsk og alt dette. Men likevel, så vet jeg ikke helt den andre fargen. Jeg trenger å være midt mellom dem. Og det er veldig mange ungdommer som sier at de ønsker bare å være den ene eller andre. Fordi jeg bor i Norge så lenge nok nå, at jeg synes den andre fargen bare blir mer og mindre og mindre. Ja. Og de ønsker å være bare den ene eller andre. Fordi foreldre mine forstår ikke når jeg er der. Når jeg er på denne siden, så forstår jeg heller ikke den andre det. Ja. Og de å være den oransje fargen, å være i balansen der, er det veldig mange ungdommer som kjenner, og det er et lite tall av dem som synes det er gøy. Men å være det er jo super. Det er det jeg prøver for ungdommer og de unge og barn og elever på skolen å kjenne, er at å være der er noe som er så flott, for du har tre farger i deg. Og ordet katolsk er jo universell. Vi trenger alle farger i dette her, uten at du må miste noen farger. Ja, men det er veldig fort å si nei, enten eller. Og du, jeg ønsker å gå tilbake dit, eller jeg ønsker å gå tilbake dit. Ja. Og i Ålesund, så synes jeg at Pater Ole Martin og Pater Valdemar, som nå er der, de gjorde en så flott ting, at de integrerer gruppene veldig godt sammen. Og jeg tok over Ålesund, og det ble veldig, veldig flott. Og Pater Valdemar sa en ting til den polske gruppen, som jeg begynner også å si til andre grupper også. Han sier at vi bor i Norge, dere trenger å gå i høymesse minst en gang i måneden. For det er ikke bare messe på Pols som er messe for oss. Men høymesse er høymesse. Ja, det er hovedmessen på den søndagen. Så han sa bare at dere må gå i den andre så. Men fortsatt viktig å gå i messe på Pols for eksempel, for å finne balansen. Om de unge, de er mye mer i dette enn de eldre. Ja, mye mer. Men de ble jo tatt, de er med sine foreldre i den messen. Eller i den messen. Når vi har konfirmasjon, etterpå så kommer de igjen, og de ønsker å bli kjent med hverandre. Men la oss si en vietnameser kommer, oi, men hvor er de fra Filippinene? Hvor er de fra Frankrike? Fra Spania? Hvor er de? For de går i sine messer. Ja. Og det er en kjempeutfordring bare innad i kirken hos oss. I denne digitale verden kan de snakke med hverandre, men Martha sa og Philip sa at det med fellesskap, konkret fellesskap, er også viktig. Ja, så det
det ønsker jeg å illustrere og reflektere over og dele med dere også, at de unge barn også, de ønsker å bare velge enten eller, men det heller ikke det vi ønsker, men og at de katolsk, har alle farger. Tenk så kommer en ny farge, en rosa farge, nei, den hvite fargen i dette. Så hvit og rød, det jo rosa i tillegg. Så det så mye. Mye mer. Tegner på at jeg skal slutte. Så det det jeg har. Så det første del jo disse utfordringer vi har i vårt samfunn ikke nye utfordringer. Det har bare en annen måte å si det på. Selvfølgelig trenger vi å passe på, men i kirken så kan vi allerede gjøre det. Prestene har en stor oppgave også, og så det andre ute i samfunnet, fortsatt innad i kirken. Takk for meg.